President, i en melding som inneholder veldig, veldig, veldig mange viktige drøftelser og tiltak når det gjelder folkehelsa i det brede, så er det selvfølgelig kanskje rart å ta ordet til en sånn avsluttende kommentar og snakke igjen om Arbeiderpartiets politikk på vaksine. Når statsråden står her og nærmest latterliggjør eller lurer på hvorfor Høyre henger seg opp i at Arbeiderpartiet faktisk fremmet et forslag, forslag 36, innstilling 369 S 2018-2019, om folkehelsemeldingen, hvor det står Stortinget ber regjeringen innføre obligatorisk vaksine for barnehageansatte. Altså, man må faktisk forholde seg til det man har gjort tidligere i opposisjon, ganske kort tid før valget. Vi får kritikk for at vi etter koronapandemien, som viste hvor alvorlig det er at smitte kan bre seg, for eksempel på sykehjem, svært sårbare eldre i hjemmetjenesten, så har vi både programfestet og foreslått i dag at vi mener at det bør være et krav til helsepersonell som jobber pasientnært, at man har vaksiner. Og så sa altså Arbeiderpartiet i opposisjon, vedkjenner seg det ikke nå, at det var svært alvorlig at barn utsettes for smitterisiko hvis voksenpersoner nekter å vaksinere seg, brukte de ordene i merknaden, og fremmet altså det forslaget jeg har redegjort for flere ganger, ber regjeringen innføre obligatorisk vaksine for barnehageansatte. Kan godt hende Arbeiderpartiet har ombestemt seg nå, men man kan ikke late som man bare for noen få år siden mente det. Og vi står trygt på det forslaget vi har. Vi mener det er svært viktig for pasientsikkerheten, og er det noe som har vist oss det etter 2019, da Arbeiderpartiet mente det var viktig at alle barnehageansatte skulle være obligatorisk vaksinert, ja, så er det vel at helsepersonell bør ha det. Og jeg er enig med statsråden, helsepersonell er utrolig flinke til å vaksinere seg, men det var en utfordring at det var uvaksinert helsepersonell. Det var en pasientrisiko. Det er det vi adresserer med dette forslaget. Og ellers så mener jeg debatten i dag har vist at folkehelse er et bredt og viktig tema, og favner veldig mange politikkområder, men favner også egentlig veldig mange områder av folks liv, som vi kan gjøre mye for her på Stortinget, men som de først og fremst også selv ønsker og tar et ansvar for i egne liv. Takk.